Linsebytte er en behandling for dem som har passert 50 år. Vi erstatter den menneskelige øyelinsa med en kunstig linse. Vi kan behandle langsynthet, nærsynthet, hornhinneskjevhet og alderssyn. De som har gjort linsebytte kan ikke få gråstær senere i livet. Vi behandler begge en samme dag, og allerede dagen etterpå så vil de fleste se ganske så bra.